God morgen, folkens. Eller egentlig så kan jeg ikke si det, for klokka er 2:55. Jeg har slitet litt med at jeg har ikke vært trøtt i det hele tatt i kveld. Noe som vil si at da blir jeg som regel veldig sånn produktiv. Så jeg endte opp med å krølle håret mitt, som dere sikkert ser. Jeg brukte den krølltanga her. Det er en kjempe... Altså, jeg tror det her er første krølltanga jeg noen gang kjøpte meg. Den er fra Philips Salon Curl Ceramics. For jeg hadde lyst til å teste ut litt sånn mindre krøller enn det jeg pleier. Og jeg må ærlig innrømme å si at jeg likte det skikkelig godt. Jeg synes det her ble dritstilig. Det er bare dumt at jeg må dusje før jobb i morgen, men kanskje hvis jeg rekker at jeg krøller håret. Jeg tror ikke jeg kommer til å rekke det, så jeg tror ikke jeg kommer til å gidde det. Og det var derfor jeg hadde lyst til å vise det til dere. Så det ble sånn veldig, veldig fine krøller med det. Det tar jo selvfølgelig veldig lang tid da. Altså egentlig ikke. Jeg tror jeg brukte en halvtimes tid. Så egentlig så er det jo ikke det at det nødvendigvis tar sånn kjempelang tid, men jeg likte det. Så nå skal jeg gå og sove. Jeg har gjort meg klar til senga, og I'm all ready. Men jeg tenkte at jeg skulle vise dere krøllene før jeg sover på den, for meg er sikkert ikke like fin i morgen. Vi ses om noen timer for en ny dag, men da har jeg i hvert fall sagt god morgen og god natt i samme slengen. God morgen! Jeg er nå klar til å dra hjem og kjøre Pia og farmor, eller Pia skal på jobb, farmor skal til byen. Jeg spiser en pannekake, fordi Petter var på middag hos foreldrene sine i går, og så hadde han fått med litt pannekaker hjem til meg. Det var veldig snilt, så da blir det pannekake til frokost. Etter at jeg har kjørt Pia på jobb, så skal jeg hjem og redigere litt videoer. Sånn, vi har filmet en del videoer den uka her, sånn at da må vi bare få redigert dem. Ups, lys. Der, og lastet dem opp sånn at de er klare til å bare legges ut, sånn at det eneste vi har å redigere og filme og sånn er vloggene. God morgen, og nå er det faktisk morgen. Som du ser så har jeg vasket ut krøllene, for det må man. Og nå driver jeg egentlig bare å bestemme hva jeg skal ha til frokost. Jeg tror jeg skal ha havregrøt med banan oppi. Det virker som en grei måte å starte dagen på. Guru driver parkerer nå, så hun er straks inne hun også. Så kan du hende hun har lyst på en havregrøt. Hun close up! Lurer på om vi kunne prøvd en sånn havær. Så kan jeg prøve eple og blåbær, og så kunne Guru prøvd golden syrup flavor. Dette er jo de som vi kjøpte med oss hjem fra London. Kommer Guru der? Stille som alltid. Guru, vil du ha havregrøt? Jeg har sagt, ja, hva spiste du? Hva spiste du? Du har spist for noe? Jeg hadde vært på middag hos foreldrene sine i går. Og da hadde hun spist pannekaker, så han hadde fått veldig pannekaker hjem til meg. Ja, snilt. Hva er det vi har fått pakke fra? Jeg vet ikke, det er byen. Er jeg som har fått pakke? Ja, jeg må bare si noe, så jeg... Det er sikkert noe eBay-greie. Ja, men det er rekommendert sømming, så jeg får ikke hente alt for det. Nei. Men det er grei. Og så har jeg fått brev fra sykehuset. Enda ut? Jeg ikke helt skjønner hva det er. Holy crap. Hva er det? Jeg mener ikke flyttet da, si hva det er. Det er innkalling til dagkirurgi. Ok, når da? 6.2. Nå kommer det ikke til å ta alt av, vet du. Men du får snakke med han den 24. da.
Men hvorfor kan de, hvordan kan de innkalle deg til det før, før du har vært hos legen da? Fordi de vet jo at jeg skal operere, ikke sant? Ja, men hvorfor trenger du da å dra til legen først? Fordi han skal snakke med meg. Ok. Men jeg vet ikke, tar de begge to, tar de bare det ene, jeg skjønner, altså... Nei, jeg vet ikke. Ja, men jeg må ringe jobben i hvert fall. Man skal ta lokket, og helle på vann til den streken som dere ser der. Sånn. Og så skal jeg røre. La det stå i ett minutt, og så må jeg røre en gang til, og så kan jeg spise den. Så jeg har bare tatt en halv banan oppi, og så er den klar til å spises. Så nå skal det bli spennende å se om den her er noe god, eller så har vi mange sånne potter i skapet som vi kan gi bort, eller kan vende Guro liker den da. Som dere så i sted, så var jeg stoppet innom Europris, jeg skulle kjøpe dorull, og da fant jeg sånne her, det er edamamebønner, det er sojabønner, men de her er, de kommer ikke i skalser, for som til vanlig så ser de litt ut som sukkererter, men det her er da bare de liksom, den spiselige delen av bønna, liksom den, de inni, og det her er veldig godt. Så jeg kjøpte en pose med sånn, for jeg tenkte at det kan være greit å ha til litt kylling eller et eller annet sånt for å gjøre det, ja, jeg vet ikke, jeg er sunnere. Jeg tror Pia kommer til å like det her jo, så det blir veldig godt. Jeg skal nå og møte mamma på Ryggesenteret, for hun lurte på om jeg hadde lyst til å møte henne der etter jobb. Som dere ser så har jeg krøllet håret. Jeg ble veldig inspirert av det at Pia hadde prøvd. For vi har en sånn annen krølltank som ikke vi pleier å bruke, som Pia da Tyris har prøvd, og hun ble veldig fint, så jeg tenkte at da vil jeg også prøve. Krøllene blir litt mindre i forhold til det vi er vant til. Nå har jeg dratt dem ut litt da. Men jeg synes det ble fint, så da har jeg pyntet meg litt for å møte mamma, men det gjør jo ikke noe. Så, og så har jeg lagt ut videoen for i dag, jeg har lastet opp de som Pia redigerte, så nå har vi... Mandagsvideoen er lastet opp. Torsdagsvideoen er lastet opp. Og neste fredag video er lastet opp. Og neste fredag der igjen er lastet opp. Så tjoho, vi ligger foran skjema, folkens. Vi har vært flinke. Jeg har også fått igjen bilen min fra verkstedet. Den fikk jeg på tirsdag, faktisk. Så nå er den frisk som en fisk. Ingen mer bulk. Det her er Emmen, da. Jøss. Tror ikke jeg trenger noe større, for han var veldig sånn størt. Nei, men tenk deg da, når du får bort dette her, så jo, henger det jo så fint da. Mm. Dagens middag er vært med antikå og stekt løk, og så har vi en hjemmelagd rømmedressing og kinakål. Så fancy! Jeg er hjemme fra jobb og driver og lager meg middag. Jeg ba Guro, eller spurte Guro om hun kunne ta opp litt scampi til meg i dag, mens jeg var på jobb. Og det har hun gjort. Jeg hadde bare lyst på et eller annet veldig enkelt og greit. Jeg hadde liksom ikke lyst til å bruke masse tid nå når jeg har kommet hjem fra jobb på å lage mat. Spesielt ikke når jeg jobber til 8, da er jeg litt sånn at jeg er over it, for å si det sånn. Nå driver Guro og sender meg en hel haug med videoer da. Jeg bare tenkte jeg skulle prøve å se om jeg kunne sette det i et annet skap, for... Ja, ja. Så godt som. Der kan dere stå. Jeg er helt glemt hva jeg snakker om, for å si det sånn. Jeg har satt noen søtpotet fries, eller søtpotet biter er det vel egentlig mer,
i stekommen, og så tenkte jeg bare det at jeg skulle steke scampin, og så tenkte jeg skulle prøve å lage meg en saus. Eksperimentere litt med oppskrifter. Det er det ikke det jeg og Guro sa at vi skulle gjøre i året? Sånn at vi får jobba litt til... Vi har testa ut litt og har noen egne oppskrifter. Det er jo liksom det som er veldig gøy. Ja, å ha da. Noe som du har kommet på helt selv. Vi prøver. Det blir sjelden liksom sånn kjempe... At det blir vondt, liksom uspiselig. Om det blir liksom sånn, å, dette må jeg lage en gang til. Det spørs jo og gjenstår å se, men... Det viktigste er jo at det går an å spise det. Jeg bare gleder meg til å spise søtpotet. For det, nå er det kjempelenge siden jeg har spist det, og jeg har hatt lyst på det nå. Hele uka har jeg på følelsen av. Men så har det bare ikke passet seg at vi har hatt det til middag. Enda så i dag så var jeg sånn, nei, nå skal jeg ha det uansett. Jeg vet ikke om søtpotet er liksom... nødvendigvis veldig godt til scampi, men det går. I morgen er det Guro som kommer til å stå for store deler av vlogginga, for å si det sånn. Jeg skal på varetelling på jobben i morgen, men jeg skal jo jobbe først. Så jeg skal først på jobb fra 10 til 3, og så skal jeg hjem, slappe litt, spise litt, og så tilbake på jobb fra 6 til 10 eller litt senere. Lang dag i morgen, for å si det mildt. Dere vet jo at jeg er kjempeglad i hvitløk, så jeg holder meg ikke til ett fedd med hvitløk, for å si det sånn. Jeg skal ha 3. Jeg har litt lyst til å finne en serie å se på, for nå er det lenge siden jeg har funnet en serie. Samtidig så har jeg har fått litt sånn, jeg har lest litt om Grimm og sånn i det siste. Og jeg har jo ikke fått sett så veldig mye på den. Så kanskje jeg skulle sett på den. Det kunne jeg kanskje gjort. Jeg begynner med litt smør i panna. Jeg har funnet ut det at jeg skal filme dere herfra, for jeg har ikke noe lyst til å vise dere hvordan jeg gjør det. Hvis det er sånn at jeg har lyst til å lage en matlagingsvideo på det, for eksempel. Så er det jo litt teit om jeg da har vist det til dere i en vlogg. Jeg fant ut det at jeg skal bruke den der kitchen gadget-tingen som vi... tok og så hadde i den ene videoen. For den er faktisk ganske genial. Og funker. Hvis jeg er sterk nok da. Au. Herregud, jeg er så sterk at det er jo helt vilt. Jeg så på Instagram det at Guro hadde krøllet hår i dag med den lille krølltanga hår. Kanskje vi får lage en video en gang der vi krøller håret med dem. Sånn hårvideo av noe slag. Jeg synes det er mye lettere å lage frisyre på meg selv hvis jeg krøller håret først. For jeg synes det blir mye finere da. At resultatet blir finere uansett. Hvitløk! Jeg har også tatt fram... sånn sånn sterk ketchup, som jeg kaller det. Som jeg tenkte at jeg skulle ha litt oppi, bare for å gjøre det litt sterkt. Litt chilikrydder og paprikakrydder. Jo, og så har jeg også tatt fram sitrondråper. Ta et par... Og denne gangen skal jeg bruke dråper, og ikke sånn som jeg lagde isbiter, som det så ut som jeg liksom hadde... Jeg sa liksom at jeg skulle ha isdråper, ja, og så tok jeg halve formen, men de isbitene ble kjempegode, og det gjorde vannet så mye bedre å drikke. Så det vil jeg virkelig anbefale. Man kan, hvis man er liksom veldig på det, så kan man jo også selvfølgelig lage isbiter av bare sitronsaft. Satt på klokka. Så det er 47 sekunder igjen av potetene. Eller, ikke av potetene, for jeg vet jo ikke hvor lenge de trenger, men jeg tenkte jeg skulle sjekke dem nå, for da har de stått inn i 15 minutter. Så sjekker jeg dem da etter det. Jeg er sulten, jeg gleder meg til mat. Jeg lar dem få litt
jeg steker dem litt grann, nei, ikke, før jeg begynner å ta på krydder og sånne ting, tror jeg. For å si sånn, i hvert fall 10 minutter til. Jeg tror jeg var evig optimistisk fordi jeg er så sulten. Så tror jeg jeg var litt for optimistisk når det gjelder steketiden på potetene. Liker dere at jeg vlogger på den måten her, at når jeg lager mat så snakker jeg med dere samtidig? Jeg bare føler at sånn som dager som i dag, når jeg har vært på jobb så lenge, så er det vanskelig å fylle ut vloggen. Så jeg gjør egentlig det her bare for at ikke vloggen skal være 4 minutter lang. Men om dere liker liksom at jeg bare står og prater med dere på den måten her, eller om dere syns det blir kjedelig, så si gjerne ifra hva dere syns. Nå skal jeg pepre litt grann, og så tar jeg litt chilikrydder, ikke mye, for jeg skal ha på den der ketchup-tingen nå. Og så blander jeg litt før jeg krydder noe mer. Da, nå tar jeg opp i hvitløken. Og så tar jeg opp i litt paprikakrydder. Jeg synes paprikakrydder synes jeg er kjempegodt. Litt sitrondråper. Og så rører vi igjen før jeg tar opp i den ketchupen. Det lukter godt da, det er helt sikkert. Så tar jeg opp i litt ketchup. Der kan man selvfølgelig da ta opp i så mye og lite man vil. Sånn. Da skal jeg bare la den stå litt der, og så kommer jeg tilbake når ting er ferdig. Sånn ble resultatet. Nå gleder jeg meg egentlig bare til å spise. Så jeg tror ikke det klippet her blir veldig langt, for nå må jeg spise, vi holder på å sulke her. Maten ble faktisk veldig god. Jeg er veldig fornøyd. Jeg skal prøve å lage det til Guru en gang også. For jeg tror Guru kommer til å like det her, fordi det er såpass sterkt. Så jeg har skrevet ned oppskriften sånn at jeg har den. Kanskje jeg vil lage en video eller noe sånt nå på en gang. Men nå tror jeg skal ta også redigere vloggen og gå og legge meg, for det ble en sen natt i går. Så jeg sier takk for i dag, og så ses vi jo litt i morgen, men ikke så veldig mye. Men dere får ha en kjempefin helg, og så ha en fin dag.